området av Spania som velkjent for mange nordmenn, på Alicante. Hun blir 17 år nå tidlig I juni. Spanias beste, med delt 9. plass I firekampen, og var nummer 9 også I VM I fjor. Spania, har du nevnt Bente som en av de vesteuropeiske nasjonene som arbeider seriøst med rytmisk spørsmål? Ja, og det nettopp denne jenta som ble beste vesteuropeer I firekampen I går. Spania har vel hele tiden vært med som interessert I rytmisk sportsgymnastikk. Det var vel I Madrid I 78 at den hadde det første igjen. Ja, og Spania har jobbet veldig seriøst med idretten. De har importert både trener og ballettpedagog fra Bulgaria. Ja. Ja, og I tillegg til at de så langt tilbake som I 78 hadde sitt EM, så var det også VM I Valladolid I Spania. Det var altså I 85, var vel det? Maita Lloret, to køller høyt kast, sikker håndtering. Grunnlaget 9,90, og hun like opp under dette rene 10-årpresentasjoner. Men kan det tenkes at dommeren gir henne 10 på dette? Var det noe å trekke på her? Jeg tror nok ikke hun vil få 10, men hun vil nok få 9,90, for det var en meget bra gjennomføring. Hun viser det spanske temperamentet sitt ganske fint til den spanske gitaren. Ja, det ble 9,90, og dermed sammenlagt 1980 på Maita Lloret på Alicante I Spania.